Hei, jeg heter Olga, og denne videoen ble fullstendig generert ved hjelp av kunstig intelligens. Moderne renserier står overfor behovet for å tilby høy kvalitet på tjenestene, rask ordrebehandling og effektiv kommunikasjon med kundene. I et stadig mer konkurransepreget miljø er det viktig å tilby en praktisk og personlig tilnærming. En innovativ løsning fra Crowdy er AI-chatboter, som hjelper med å optimalisere tjenesteprosessene og forbedre driften av renserier. Døgnåpnet chatboter gir kundene oppdatert informasjon om tjenester, priser, behandlingstider og aktuelle kampanjer. Dette reduserer arbeidsbelastningen på de ansatte og gjør det mulig for dem å svare raskt på forespørsler når som helst. AI-chatboter automatiserer bestillingsprosessen, slik at kundene kan velge tjenestene de trenger, beregne kostnaden og sende en forespørsel via nettsiden eller meldingsapper. Dette gjør prosessen med å samhandle med et renserier mer praktisk og raskere. Kontakt Crowdy OÜ for å høre mer.